Da skal vi få høre mer om den balansegangen som jeg introduserte allerede med åpningen her. Balansegangen mellom nytteverdi og personvern, den skal Bjørn Magnus Mathisen fra SINTEF IKT snakke om i neste foredrag. Bjørn Magnus Mathisen er da forsker ved SINTEF IKT i Trondheim. Han er utdannet Master of Science fra NTNU, tok mastergrad i kunstig intelligens og læring. Og som forsker så jobber han med analys av sosiale nettverk, anbefalingssystemer og big data. Og derfor står han her. Vær så god, Bjørn Magnus Mathisen. Hei. Yes. Jeg kommer ikke til å snakke så mye om hva big data er, men mer om hva det betyr for oss i fremtiden, og hva det grunner i. Og litt om mulige fallgruver. Hva er big data? Mange vil påstå at det er en hype, som introduksjonen var litt inn på. Gartner har plassert det akkurat her, på the peak of inflated expectations, rett før det ramler ned i the thought of disillusionment. Men jeg mener at big data ikke er en hype, det er mer et misbrukt uttrykk. Det er et paraplyuttrykk som mange søker tilflukt under for å få sky fra dårlig vær og søke finansiering, som var inne på med NFR og forskningssøknader. Så, hvorfor kommer det nå? Hvorfor fungerer det ikke fremst? Ja. Hvorfor, sånn der. Hvorfor har big data blitt stort nå? Jeg skal peke på tre, eller muligens fire ting, som er grunnen til det. Det er at tilgjengeligheten på virkelige og pålitelige data har økt. Verktøyene til å jobbe på den dataen, på å regne på den og analysere på den, har kommet. Det skal jeg komme litt tilbake til, det skjedde i 2004. Og den datamengden øker, så flere og flere ser muligheten. Nå svikter det teknisk her. Som du ser så øker det. Dette er en litt gammel figur, men det viser det godt. Den er fra 2011, så den er antageligvis utdatert, og viser det litt for lite. Men det er snakk om en dramatisk økning. Hvor fort dataen som blir lagret i verden blir lagret, dobles fortere og fortere. Og mange, inkludert meg, tror at det er mye å hente i en sånn, i de dataen. Så ser man i 2004, som er mye av grunnen til at revolusjonen kom, eller at big data som dukket opp, så kom det en artikkel fra Jeff Dean og Sanya, Sanya fra Google. De hadde brukt det her en stund allerede, et verktøy som de kalte MapReduce, som egentlig bare er en måte å kjøre enkle operasjoner på veldig, veldig, veldig mange datapunkter samtidig. Så det er på en måte et samlebånd for analyse. Men det hjelper ikke så veldig mye med samlebånd når man ikke kan hente ut kunnskapen fra det. Men de brukte det hovedsakelig for å lage indekser til søkemotoren sin og kjøre opptellinger. Etter det så skjedde det mye, og det skjedde fort. Så hva kan big data gjøre? For det går litt på den vurderingen vi skal snakke litt om her i dag. Nytte satt opp mot risiko. Så man må også forstå hva nytten er. Nå vet jeg at det er noen i salen her som sitter og kan en del om akkurat det her. Jeg skal prøve å tråde litt forsiktig. Et eksempel på hva big data kan gjøre, synes jeg. Det er den nyheten som kom for tre dager siden om Watson, IBMs system. Som kommer veldig inn på det med helse, der de bruker Watson til å diagnostisere kreft.
visse typer kreft, ble i en test vist at Watson oppnår en diagnosetreffprosent på 90%, mens leger hadde 50%. Da kan man forestille seg hvilken samfunnsmessig nytte et sånt type system er. Og ja, jeg vil påstå at det big data. Så for, som grunnlag for å få til det her, så bruker de 600 000 medisinske beviser. Skal vi se, jeg husker ikke alle tallene. Mer enn 2 millioner sider fra medisinske journaler. Og de søker gjennom 1,5 millioner medisinske pasientjournaler. Så det første er medisinske journaler som i legetidsskrifter og forskningsartikler. En helt, helt annen type eksempel. Jeg vil prøve å vise spredningen her. Det er Red Bull Racing, som jeg også vil påstå er en type big data. Der de i løpet av ett løp samler 100 gigabyte med data fra bilen sin og rundt omkring på banen. Og der sitter det da, på site så sitter det 7 stykker og analyserer. Men det er ikke nok, så de sender det her og går det til England, der det sitter 24 mennesker og analyserer. Og grunnen til at dette her er big data, er at det er ikke så stort som det Watson jobber med, men det er likevel en helt annen type problem, for du må analysere det fort, veldig, veldig fort. Man må avgjøre der og da om man skal kjøre inn til pitstop eller ikke. Så derfor bruker man ganske mye av de samme type teknikkene. Og det er mange, mange flere eksempler. Som at forskere har brukt Twitter for å forutsi influensautbrudd, eller hvor influensautbruddet flytter seg. Forskere også viser at hvis man bruker Google Trends, så kan man forutse bevegelser i markedet. Og så fremover, hvis man følger med litt i forskning, så er det, kommer det å bli brukt mye penger på det man kaller Open Data-initiativ. Det er hvor offentlige institusjoner og myndigheter legger ut data som til nå har vært stua bort for en eller annen grunn. Det er håpet om at vi skal bruke det her til innovative applikasjoner som de to tidligere gutta her jobber med. Og i tillegg så er det selvfølgelig veldig mye data som ligger og dvaler og ikke blir brukt rundt omkring i norske og internasjonale bedrifter. Dette har selvfølgelig veldig mange innsett bedrifter. Jeg tror det var en spørreundersøkelse som sa at 9 av 10 bedrifter i USA skal eller planlegger å jobbe med big data. Så, termen big data ligger nok her. Har nok vært det rett i. Men jeg er uenig i at verdien av big data er der. Det mener jeg at ligger her nede. Her er vi. Vi har hentet et veldig, veldig lite av verdien. Både for samfunnet og for bedriftene, industrien. Jeg kan peke på at McKinsey gjorde en studie i 2011 som sier at bare i helsevesenet så er det, kan man ved hjelp av big data-teknikker og big data spare 300 milliarder dollar i USA. Så det er mye penger, det er mye verdi. Så hvordan gjør vi det her? Mye av grunnarbeidet har blitt gjort. Det samlebåndet jeg snakket om, Hadoop, kom som en direkte konsekvens av det paper som ble utgitt av Google i 2004. Jeg tror det er implementert av Yahoo. I tillegg så finnes det mange systemer, Mahout, som er bygger på Hadoop, men som har en del analyseverktøy allerede innebygd. Også noen andre verktøy som jobber på litt annen type data, som går mer på flyt på datastrømmer og ting som skjer her og nå, som man må reagere fortere på. Amazon har nylig kommet med en eget tjeneste, der du kan kjøre cloud-utregninger på en type big data, som viser seg å være veldig populær. Tilbake til grafen min.
Så jeg mener at vi har kommet hit ved hjelp av de grunnarbeidet som ligger her. Det får oss opp hit. Og ved hjelp av eksisterende maskinlæring og kunstig intelligensteknikker og datagruvedrift, som man kaller det, så vil man kanskje nå opp hit. Men resten, for å nå hele veien opp og hente ut alt, så må vi nok utvikle helt, helt nye teknikker. Som vi ikke helt vet hva er nå, men som må være tilpasset den nye dataverdenen. Der det er mye data, mye forskjellig data, og data som kommer fort. Og som må settes sammen. Et eksempel på det, mener jeg, er på nytenkning. Det er det han som fant opp IPAC, Jeff Hawkins, altså veldig interessert i neurovitenskap. Så han har laget et system som er inspirert på, det heter Cortical Learning Algorithm, så inspirert av det menneskelige hjernet. Og her ser du systemet prøve å forutsi energiforbruk i Manhattan. Det er litt vanskelig å se, men den røde streken er da hva de forutsier, og den blå streken er det faktiske forbruket. Så i det tilfellet treffer det ganske bra. Det er bare et eksempel på type nytenkning vi må inn på. Men når jeg sier så er det ganske mange fallgruver. Vi har sikkert alle hørt om Target-eksempelet. Der hvor du får sendt en kupong med tilbud på babyklær, tror jeg det er. Da pappaen ikke vet at datteren er gravid. Litt kinkig eksempel. Men hva hvis Watson sender en kupong på kreftmedisin, og du ikke selv vet at du har kreft? Jeg mener, det er et litt søkt eksempel, men det viser at det kan være både dårlig og bra samtidig. Det er både bra for samfunnet at Watson roter rundt i alle sine journaler og finner ut hvem som har kreft. Det er kanskje ikke like bra for deg som person, det føles litt feil. Så det viser litt av avveiningene vi må gjøre her. Ja, så det er egentlig nytte mot personvern. Det skal vi diskutere i dag. Man kan jo tenke seg mulige løsninger på det her. Noe av det ligger langt frem i tid. Man kan se for seg en sånn automatisk dataverge, som er på en måte et lite velv som all din data blir lagret inn i, men som ikke lekker ut. Og det er et problem i seg selv. Men som da kjører også analyse av dataen. Så du kan se for deg at den, når du nærmer deg 80, og den registrerer at du har gått der bort veldig mange ganger, så spør den deg, har du lyst til å begynne å publisere lokasjonen din? Du har gått der bort, det begynner å bli litt sosete. Så da blir det møtet litt mer basert på enkeltpersonen sin ønsker. Ellers så tror jeg den nærmeste strategien er kanskje litt som i olje. Utvinne trygge og rarlesen ikke. Du må ha en Barentshav konsekvensutredning. Bare en som er mange, mange ganger mer kompleks. Jeg er redd. Og så legger jeg litt opp til neste foredragsgiver her. Hvor skal grensen gå? Og hvem er det som skal se? Det var det.